er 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 som alt du måtte si. si Jeg Jeg fantastisk dag dag, dag. dag dag, så Så langt i i i dere. Så er det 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 betyr at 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 bursdagen min i dag. Jeg fyller 19 19. år den dag i dag, og vil vil si ganske stas. Det vil si, jeg vil kanskje påstå at å fylle året 19

så det er, er kjempemoro. I dag så har det egentlig bare vært en helt rolig dag. Dvs. Si, jeg våkna i dag med at både mamma, og pappa og søstera mi kom på rommet mitt i dag og vekka meg med noen få gaver og litt kjeks og ja, litt sånn kos, da, før jeg dro på skolen. Så det var kjempestas. Ellers så har det egentlig bare vært en helt vanlig dag i dag. Fått en del gratulasjoner og sånn, selvfølgelig. Ellers så har det egentlig ikke skjedd noe spesielt i det hele tatt. Men det er mulig det blir noe Kanskje noe vi bestiller pizza etterpå fra Peppes og ser en film eller et eller annet. Jeg vet ikke helt det, men det er mulig vi finner på et eller annet. For jeg har lyst til å finne på et eller annet som gjør dette til en litt mer spesiell dag enn bare en helt vanlig, vanlig dag, ja. For det er egentlig bare en helt vanlig to, eh, onsdag i dag. Så det er vel ikke så veldig mye egentlig å finne på. Det blir kanskje litt seint å gå ut og spise på jeg vet ikke, på en eller annen restaurant og sånn. Det er liksom Både mamma og pappa kommer hjem litt seint fra jobb. og det er liksom ikke Så veldig mye å finne på ellers, så det er mulig bare å bestille en pizza eller et eller annet og Bare chille slett maks. Ja, så 19 år Dæven, tiden går fortast, jeg husker, jeg husker da jeg gikk på ungdom, eller barneskolen og så veldig opp til de som gikk på ungdomsskolen og tenkte vet du hva, nå er, det snart, nå er det i underkant av ett år til jeg starter på ungdomsskolen. Og jeg så opp til de som var på ungdomsskolen, de åttende- og niendeklassingene. Og tiendeklassingene spesielt. Så det var rett og slett, Jeg gleder meg fryktelig til å komme så høyt, for da var jeg liksom blant en av de største på skolen og tenkte nå er jeg en av de som eier skolen her. Og nå, tenk nå er jeg snart ferdig med klasse på videregående, og det ser fortsatt ut som jeg er 13 år. omtrent, for å overleve litt. Jeg ser veldig mye yng yngre ut enn det jeg egentlig er. vil jeg selv, Og det det. er veldig mange som også mener det. Og jeg blir liksom erta litt og sånn, for at jeg ser veldig mye yngre ut enn det jeg egentlig er. Men altså, det er bare sånn venner er, eller gjør, egentlig. Men jeg veit jeg ser litt ung ut da, i forhold til hva jeg egentlig er. Men tenk, nå er det bare ett år igjen til jeg er 20 år gammel. Det Jeg har alltid sett på når man kommer opp i 20 eller liksom sånn 1920 og sånn, når du begynner å komme oppover der, så er du ordentlig godt voksen, altså. Nå er jeg ikke 18 og akkurat fylt eh, der hvor man begynner å bli voksen, men nå er jeg liksom hakket over der igjen. Så det er utrolig moro egentlig, å tenke på. Nå er det egentlig bare ett år igjen til jeg blir 20, og det er veldig spesielt å tenke på for min del. Og jeg vet at det er veldig mange av dere som også kommer til å tenke at det blir veldig spesielt når du kommer opp i 20-åra. Man ser veldig opp til de som er så gamle da, Når man spesielt går på ungdomsskolen og når man starter på videregående, og sånt, så ser man veldig opp til de som er 1920, er liksom eldst på skolen. og sånn da. Så det har vært veldig moro å komme i denne fasen. Men eh, tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen. Dette var bare en kort kort, kort video. Bare som sånn for å fortelle nå har jeg bursdag i dag, eh, så det har vært kjempestas. I dag så skal jeg da mest sannsynlig bare spise litt pizza og cheene litt, se på film og sånn med familien. Så det kommer til å bli kjempestas. Men tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen igjen. Gjerne sjekk disse to videoene på skjermen nå om du ikke har sett dem ennå. Også gjerne abonner om du ikke har gjort det ennå. Og så snakkes vi igjen i neste video, folkens. Ha det bra!